spise det du skal ha. Du må trene veldig hardt. Trene mye og vite hvordan du skal trene. Og så må du være genetisk begavet. Løp på armene. Og så sagt på denne fiseringen. Gjerne det smule. Løp på noen kløster, og så ut armene og trykker. Det finnes mange som roper seg, men det finnes også ganske mange som...